Grensehinder er et av de temaer som har stått høyest på den nordiske dagsordenen i mange år, både i Ministerrådet, gjennom Grensehinderforum og i Nordisk råd har betydelig oppmerksomhet rettet mot formelle og praktiske begrensninger på nordiske borgeres mulighet til fritt å kunne bevege seg, bo, arbeide og stifte familie i Norden. Norden og Europa for øvrig er tettere integrert enn noen gang. Samtidig eksisterer fortsatt flere hindringer enn vi skulle tro i det praktiske liv. Ofte er det et resultat av manglende oppmerksomhet eller stivbent praksis, mer enn av vond vilje eller politiske valg. Likefullt eksisterer det noen flere og nye og svært grundige rapporter, blant annet fra Grensehinderforum, og embetsmannskomiteene har illustrert at vi må fra politisk hold bidra til at våre fagre ord om nordisk samarbeid følges opp i lovverket og i praksis. Denne debatten er et viktig bidrag i så måte. Opprettelsen av Grensehinderforum i 2007 var et statsministerinitiativ. Det var bra at vi løftet det opp på et så høyt plan. Det hadde vært en styrke for denne debatten, og også statsministeren hadde deltatt. Men jeg skjønner at det er andre og viktigere gjøremål i det hjemlige politiske miljøet. Det sier kanskje noe om at nordisk samarbeid ikke alltid står høyest på dagsordenen. Fra Høyres side har vi i forbindelse med denne debatten særlig merket oss krav fra Grensehinderforums formann og rådets president til de nordiske parlamentsformenn fra mars i år. I brevet understrekes viktigheten av koordinering i lovforberedende arbeid, både nasjonalt nivå og i implementeringen av EU-EØS-regelverket. Det må gjøres et langt grundigere arbeid enn i dag i retning av å avdekke og avhjelpe grensehindringer som oppstår som følge av nasjonale lovvedtak eller implementering av EØS-lovgivningen. Grensehinderforums rapport fra 2009 avslører store svakheter ved hvordan dette gjøres i dag. Og med respekt å melde, jeg har et inntrykk av at den politiske debatten, kontakten mellom regjeringene om iverksettelsen av DLD-direktivet, ikke sto på topp, men at det var den interne debatten i regjeringen som dominerte iverksettelsen av direktivet, og ikke hensynet til nordisk likhet. Vi har fra Høyres side noen forslag i den retning som vi vil henstille til regjeringen å vurdere. Og med henstillingen følger altså en obligatorisk tilbakemelding til Stortinget. Så i løpet av et år får vi vite svaret på henstillingene. Ifølge gjeldende regler skal man primært søke studiestøtte fra landet hvor man er statsborger. Imidlertid finnes det i dag en rekke nasjonale begrensninger knyttet til bo- eller arbeidstid som hindrer nordiske borgere i å motta slik støtte. Forslaget vårt om å henstille til regjeringen i samarbeid med andre nordiske land og harmonisere reglene for studiestøtte som i dag begrenses av nasjonale krav. Dette innebærer altså at man må samarbeide om det. Det er ikke bare et norsk ensidig ansvar, men det er ønsket om å gjøre det i alle de nordiske land. På Stortingets grensehinderseminar forrige uke fikk vi beskrevet hvordan manglende kunnskap hos forvaltningen bidrar til å skape hindringer for ungdom som vil ta deler av videregående skole i et annet nordisk land. Informasjon er fullstendig fraværende. Forvaltningen kan ikke noe om det. Og spørsmålet fra foreningen Hallo Norden har vært en kasteball mellom Kunnskapsdepartementet og Utdanningsdirektoratet for så å ende opp som rett og slett ubesvart. Forslaget er at det henstilles om å sørge for en bedre og mer tilgjengelig informasjon om hva som faktisk eksisterer av nordisk samarbeid på dette området. Sist, men ikke minst, ser vi hvordan særnorske regler for forvaltningsmessige begrensninger knyttet til saksbehandling og utlevering av skattekort og såkalt D-nummer utgjør et betydelig problem for de nordiske borgere som ønsker å jobbe i Norge. Dette er en sak som har vært oppe i Stortinget tidligere, men hvor utviklingen dessverre synes å gå i feil retning, med en sterk reduksjon i antall skattekontorer hvor dette utføres. Det er riktig at skattekontorene nå, de 41 som gjør det, kan behandlingen bedre. Men avstanden for mange nordiske medborgere til skattekontorene har blitt større. Og det kan gjøres et betydelig arbeid for å tilrettelegge for store arbeidsplasser med mange innvandrere for å ha såkalt alternativ tilstedeværelse. Altså med andre ord at skattekontoret reiser ut fremfor at folk skal komme til skattekontoret. Derfor henstiller vi til regjeringen å tilrettelegge for raskere saksbehandling i hele året, ikke bare i utenomsesongene,
og lettere tilgjengelighet til skattekontorene for nordiske arbeidstakere som søker norsk D-nummer for å få utbetalt lønn med normalt skattetrekk i Norge. På dette bakgrunnen tar jeg opp de forslag som jeg har fremmet på vegne av Høyre.